Og du neier før vi begynner. Ja. Det var veldig koselig, ja. Hei, hei, velkommen. Da vil jeg si hjertelig velkommen til nok en gang en ny episode av Magisk metode. Yes. Ja. For en fest. For en fest. Ja. I dag skal man så lage en energibar. Oi. Den er lagt med bare gode stoffer. Altså, de som er lagt på butikken, de er jo lagt først og fremst for... De har billig råvare for at de skal tjene mest mulig penger. Så de har jo tog inn en del ting som gjør at det blir volum uten at det egentlig metter noe. Da skjer man opp i ca. 24 beder. Ja. Er det sånn som en kake, at det er rånd og så er givet? Kanskje du får teste det. Skal vi se? Denne episoden presenteres av Fil, Skjæveland Gårdsutsalg og Holly Mølle. Fil er din gave- og interiørbutikk i Rogaland. Hos oss finner du det nyeste til stua, kjøkkenet eller til terrassen. Vi har også et kjempestort utvalg av hagemøbler i nettbutikken vår. Du finner oss overalt. Kom innom for en hyggelig handleopplevelse. Eller bestill det du vil på fil.no. Og du, vi feirer bursdag i mai, så kom innom for skikkelige festpriser. Skjæveland Gårdsutsalg er regionens største. Her finner du stolte, norskproduserte mat for lokale og nasjonale aktører. Du vet hvor du finner noe.